Välkommen tillbaka till kanalen min. Idag så ska jag ge en review på en ansiktsmaske. Och den ansiktsmaska jag ska visa dig är denna här. Detta är Elfs Hydrating Bubble Mask som jag ska testa ut. Jag har aldrig testat den för, men jag syns det hörde så kult ut. Du tar på en sån gelé på ansiktet ditt, så inni här så är det en typ av gelé då. Så tar du den på ansiktet ditt och så börjar det bara att bobble. Ja, så det blir liksom som en sån puffy bubble... bubble guy liksom. Men ja, så denne her skal gi masse fukt, og det trenger jo i hvert fall jeg når det er vinter. Jeg får helt forferdelig tørr hud på når det er vinter, og det er sikkert veldig mange andre sier også, så da er det, så da håper jeg at denne her er bra for akkurat det at den gir fukt og sånn, for den heter jo Hydrating Bubble Mask, så jeg håper jo at den gir fukt. Så ja, så den skal bli transformert i en sånn foamy bubble greier da på ansiktet, og det skal gjøre sånn at det tar bort smuss og renser porene og ja, sånn du får litt finere glød i ansiktet og sånn da, så da håper jeg at den lever opp til forventningene og til det den sier på pakningen baki her. Så ja, da skal jeg egentlig bare sette i gang. den kommer med en sånn pumpe på toppen, og da tror jeg du skal bare pushe litt. Der kommer det noe. Det kommer en sånn gelé. Og da tar jeg en kost og bare påfører den på ansiktet mitt. Jeg vet ikke om man skal påføre et tynt eller tjukk lag, men det er bare å ta på det. Og det er litt vanskelig når den er gjennomsiktig, for da ser du egentlig ikke hvor du allerede har lagt på ansiktmaske. Det synes jeg er litt dumt da. Og jeg vet ikke hvor fort jeg skal ta den på her. Eller nå begynner den å boble allerede, så jeg må korte meg. Jeg liker veldig godt at du bare trykker ned, så kommer du ut produkt, så slipper du å gå ned i, ta ned i krukka og sånn. Men den var litt tricky da. Der. Jeg vet ikke, kanskje jeg bruker alt for masse. Håper ikke. Herregud, den begynner å boble allerede! Jeg er for treig. Ok. Nå tror jeg har det på hele ansiktet, så da er det egentlig bare å vente. At den begynner å boble. Så ja, og herregud, se da! Det begynner å bli kvitt. Jeg synes det er så gøy med sånne masker som er litt annerledes, hvis jeg kan kalle det, eller si det på den måten. Jeg har jo prøvd denne grønne masken fra Glam Glow, og jeg synes det er så kult når det er sånne rare farger på. Og så denne her som er sånn bobler på ansiktet mitt. Herregud, så rart. Men det ser ganske kult ut, og det føles rart for at jeg kan høre det. Knytter litt, eller hva, ja. Det har vært litt rart ut. Herregud, så kult. Ja, jeg håper dere hadde en veldig fin Valentine's, hva dag det var da? I forgårs. Jeg hadde hvertfall det, og jeg og kjæresten min, oss for ute i skogen, og laget bål og grillet pølse og pinnebrød. Jeg vet ikke om noen av dere grillet pinnebrød på barneskolen og sånn, men det var jo... Altså, det er jo ikke så særlig godt da, men det er jo litt sånn koselig, og det er jo å grille litt sånn brød på bål og sånn. Så det var veldig koselig da. Det var litt annerledes Valentine's date enn de fleste kanskje, men jeg synes det er litt koselig å gi litt sånn ting som ikke er så veldig glamorøst, som å fare ut og spise, og ja, rose overalt, og jeg synes det er litt koselig å, ja, bare finne på noe gøy sammen, to stykker liksom. Herregud, det ser ut som jeg skummer. Jeg forstår ikke hvordan dette går an. Det kjennes ut som jeg har på meg, det kjennes litt ut som jeg har på meg dyne på ansiktet. Det er litt gøy. Denne masken skal være på i 5-10 minutter. Der står det, till the bubbles dissipate. Men jeg vet altså hva det betyr. Er det noen som har peiling på hva dissipate betyr? When bubbles begin to dissipate. Massage with fingertips and wash with warm water. Ja, det var fint hvis jeg visste hva dissipate betydde da. Herregud, jeg skummer til meg på børsta! Dette er nesten sånn at jeg må ta en liten selfie. Ok, nå begynner jeg å se ut som en liten sånn boblemann. Eller bobledame da, for jeg er jo for så vidt ikke mann. Herregud, se på dette her. Det begynner å skli av ansiktet mitt. For å være helt ærlig, så trodde jeg egentlig at det skulle være ganske mye større boble. Jeg vet ikke om dere har sett det, så er det noe sånn... Det er sånn koreansk hudpleie-greier, en sånn ansiktsmaske som gjør dette der, bare at det er en sånn
grå maske, og den blir jo helt syk. Den blir jo, du ser jo nesten ut som, jeg vet ikke helt, sånn steinmann eller noe sånt, så du blir liksom helt sånn. Så det var egentlig det jeg trodde kom til å skje med denne her også, men det var ikke så veldig drastisk som jeg trodde. Men den føler skikkelig deilig, det føles ut som jeg har på liksom en dyne på fjeset mitt, at det liksom, jeg vet ikke, jeg føles ut som en sånn bomull, og det er deilig da. Det er ganske heftig skum, altså. Hvis man ser på panna, så ser man egentlig kanskje tykkelsen. Nei, det er litt vanskelig å se det på kamera, kanskje. Men det er litt liksom så tjukt med skum, liksom, på ansiktet mitt. Så det er litt kult, da. Jeg synes det er litt kult. Ok, da har det gått 10 minutter, og skal jeg bare begynne å massere det inn i hudet med fingrene. Herregud, så rart. Hører dere den lyden? Og så, husk, jeg glemte kanskje å si det, men husk at fingrene er rene når dere begynner med dette her, og også at ansiktet er rent før du begynner med ansiktmaske. Det glemte jeg å si i begynnelsen, men det er ganske viktig at fingrene, i hvert fall når du gjør dette her, at de er rene, og ja, sånn du ikke får bakterier, ja. Bakterier på huden din. Ok, da skal jeg gå bare og vaske meg, vaske av dette her, så kommer jeg straks tilbake, og så skal jeg fortelle dere hvordan huden min føles. Ok, så huden min kjennes skikkelig sånn stram og fin ut, egentlig. Jeg føler ikke det var sånn, wow, oh my god, nå forandrer huden min seg helt, liksom. Men, ja, jeg ser jo egentlig at jeg fikk litt mer glød, kanskje, og jeg fikk ikke masse fukt, så jeg er nødt til å gå inn med en liten fuktighetskrem, og da skal jeg gå inn med Exuvians Ultra Restorative Cream. Og denne her synes jeg, denne har jeg faktisk bare prøvd et par dager nå, men jeg synes den er så god, fordi at den gir så masse fukt, og jeg er jo så tørr. Så den er veldig tjukk, men den er supergod, så hvis du er tørr, veldig tørr, hvertfall på vinteren, så er denne her ufattelig god, og så lukter den så godt også. Så det synes jeg er helt så deilig. Ja, jeg følte ikke denne her gjorde så veldig masse, egentlig, så det, jeg har hundrevis av andre masker, eller hundrevis, lol. Jeg har ikke hundrevis av andre masker, jeg har ganske mange andre masker da, som er ganske mye bedre enn denne her. Men den er veldig gøy da, det er den, når jeg begynner å boble og sånn, det synes jeg er ganske morsomt. Så, men ellers, så, den gjorde egentlig ikke så veldig masse, den ga ikke meg så veldig masse fukt, hvertfall når den heter Hydrating, så føler jeg at den skulle gi meg litt ekstra masse fukt da. Men, ellers så, ja, det var en ganske gøy maske å prøve ut, og altså, jeg kommer sikkert til å bruke den bare fordi at den er litt morsom, og ja, det er jo, jeg føler det er litt mer som en rensemaske, at jeg renser huden din og fjerner smuss og renser porene og sånn, så ja, jeg vil nok bruke den mer som en sånn, ja, litt sånn rensemaske da, når jeg føler meg litt ekstra ren, for det, altså, ja, hallo, det gjør jeg. Jeg føler meg skikkelig ren etter denne masken nå, og den følte jeg skikkelig deilig på huden min når jeg brukte den, og altså, jeg fikk ikke noe reaksjon til den, det svei ingen plass, og det er jo ofte, i hvert fall med min hud da, så er det ofte at jeg begynner å svi på kinnet og sånn, hvis det er en type maske som jeg ikke tøler og sånn. Så denne her var veldig, veldig god, og skånsom da, følte jeg da, men så, det er jo, jeg kan bare kun snakke for meg selv. Så, ja, fortell meg gjerne hva dere synes om den, de som har prøvd den. Den er ikke så dyr i forhold til hvor dyre de andre maskene er, sånn som Glam Glow for eksempel, den koster jo nesten 600 kroner, og denne her er halve prisen, den koster, jeg så den på Cover Brands for eksempel, til 2,99, så den er ikke like dyr som de andre maskene da, så det er jo greit nok da, men jeg føler at heller den ikke gjorde like masse som kanskje Glam Glow sine masker gjør da, for de liker jeg veldig godt, og det er noen av mine favoritt ansiktsmasker, sånn som Gravity Mud, åh, den er så god, jeg elsker den. Og jeg har akkurat fått Glitter Mask, som er, og det er egentlig Gravity Mud masker, bare i en glitterversjon, så det er liksom, du putter på glitter. Så den gleder meg sånn til å teste ut, så kanskje jeg skal vise dere når jeg bruker den også, en dag, hvis dere er interessert i det. Fortell meg gjerne i kommentar down below, hvis dere har lyst til å se denne glittermasken også. Eller, hallo, bare fortell meg alt dere vil se, så tenker jeg imot tips med strak arm. Men ja, jeg vet ikke helt, hvor mange stjerner ville jeg gitt denne ut av 5? Jeg ville gitt den 2-3 stjerner, tror jeg.
ja, 2,5. Halvveis. Møte på midten, 2,5 stjerner vil jeg gitt den. Fordi at den er veldig gøy, så det dreier den opp. Men, siden den heter Hydrating, og den ga ikke meg noe fukt, så vil jeg egentlig ikke gi den så mange stjerner. Men den var veldig gøy da. Det var den. Og jeg fikk jo litt glød også, så den får det da. Eller, ja, greit. Nei, 2,5. 2,5 stjerner tror jeg heller for denne maska her. Ja, jeg håper virkelig dere likte denne videoen her. Gi den en tommel opp hvis dere likte den. Og så snakkes oss neste gang. Ha det!